fett på faen. Og her er noe å skjølle ned med. Direkte polvare. Nå skal det endelig drekkes. Jeg heter presten. Nei, for faen, han får ikke. Ja, ja. Så blir det mer på oss andre da. Får ikke du heller. Hva? Ha det hjem. Mannfolk. Anna, kom. Kvinnfolk er kvinnfolk, og presta er presta. Skål for han Peder og Anna. Hepp, hepp.